Ja, gutta, det har slået lidt ned på sidebordene, men alle går rundt nu og venter på at det skal smelle, for det shortstacker på begge sidebordene, og det shortstack på TV-bordet. Dette kan ta en hånd, det kan ta 10 hender, vi vet ikke, men det utrolig spændende nede på gulvet her nå. Det spenningen til å ta og føle på. Så det her kommer til å smelle noe innmari.